Ungdomsboken for deg som ungdom med Nils Nikolaisen. Heisan, mitt navn Nils Nikolaisen, forfatteren altså. Og jeg har fått det ærefulle oppdrag å lese et lite utdrag fra den nyeste ungdomsromanen min. Den tar for seg et veldig viktig tema, nemlig rasisme. Tittelen på boka Inni er vi like. Tenk litt på den. La den synke litt. Det var tirsdag morgen, og Mogobo hastet som vanlig hjemmefra for å rekke skolen før klokka kimte. Selv om han bare hadde 3 minutter på seg, var ikke det noe problem. De raske fremmedkulturelle beina løp så fort at han formelig svevde over asfalten som en ung Carl Lewis. Tempoet var høyt, takket være den raskt omsettelige energien fra bananene han hadde spist til frokost. Mogobo suste inn i skolegården med et krytthvitt smil om munnen. Men ved inngangsdøra ble han stoppet av en hånlig norsk latter. «Du kan vel ikke gå i det der, vel?» sa Torgrim hånlig og pekte på bastskjørtet til Mogobo. Det Torgrim ikke visste var at dette var Mogobos kultur, og at det var helt naturlig for han å gå i bastskjørt, selv nå på vinteren i 20 minus. «Er det ikke kaldt da?» sa Øystein, gutten som alltid skulle plukke og være kjekkass. Mogobo sto stille og fortrakk ikke en mine i det ellers så uttrykksfulle afrikanske ansiktet. Han visste nemlig at denne debatten var så godt som vinnig. Han trakk i snora og lot bastskjørtet skli ned til anklene. Nå hadde han vinnig på bortebane i kalde potet Norge. Han så det misunnelige blikket fra Øystein, han som hadde minst lem av alle. Even hadde nest minst. Så kom Torgrim. Kjell Vidar hadde faktisk ganske stort å være norsk, men allikevel bare en tredjedel av Mogobos. Mogobo tok en bit av banan og gikk inn i klasserommet. Nå var det ingen tvil om hvem som var sjefen. Resten får du lese selv.